med svett i siste runde og forkamp. Men gjør han seg klar allerede før han kommer inn på standplass. Han skal selvfølgelig inn på skyvet. Da venter vi på Leinar som holder samme avstand. 43 sekunder. Kommer det opp nå? Ja, han er på vei inn i stadion, og Leinar er det vi skal følge for Katz. Siste fem skud. Dette er helt avgjørende for medaljene nå. For Katz, feil last shot. Bjørndal er på vei. Vi har